God morgen. Jeg begynner på jobben om litt over en time. Har nettopp vært i dusjen og skal nå få meg noe frokost. Så lurer på om jeg skal ta den siste havregrøten, sånn som jeg spiste her om dagen. For nå har jeg bananer, så jeg kan legge opp og sånn i tillegg. Så ikke det blir så mye sjokoladesmak. Nå gikk lyset, det var fint. Hva skjer nå da? Sånn. Yes, så da skal jeg bare gjøre meg litt i stand, og så blir det frokost. Det ble havregrøt. Det er den jeg kjøper på normal. Jeg så at de skulle ha den her i Moss også, men de hadde ikke flere igjen akkurat i går. Så jeg skal helt klart kjøpe flere av dem. Skal ha på en banan. Her er bollen min. Og her er lille lite målet til å måle opp vannet med. The perfect summer is over in a flash and you're on your way. Somebody near is open for tonight, it's not too late. My mind says yes, you've been here for quite some time. But my heart tells me you should stay. Da skal den stå i 3 minutter, og så er den klar til å spises. Da er grøten klar, og jeg kan sitte og nyte den til frokost. Og så skal jeg, om ikke så for lenge, gå og ordne håret og sånn. Og så må jeg kjøre om cirka en halvtime. Hjemme fra jobb, og jeg har fått på meg pysjen. Det kan også hende at jeg har tatt, at vi tok oss en liten hvil etter jobb. Hvem vet. Nå skal vi i hvert fall lage middag, og på planen i dag så står det løvstek, søtpotet fries og brokkoli. Skal vi ha brokkoli til, eller skal vi ta løk og sopp i stedet kanskje? Løk. Ja, løk og sopp. Her er lunsjen til Petter i morgen. Et par ting som er nye. Blant annet en fruktstang. De her fant jeg på, jeg mener å huske at jeg kjøpte dem på Ullared. Men det er fruktstang som er laget av dadler og jordbær. Jeg kjøpte 3 forskjellige smaker, men vi burde ta jordbær først. Og så en liten pose med salte kjeks, en babybell, druer, cherrytomater, en pizzarull som jeg har tatt opp fra fryseren, et hardkokt egg, mårpølse, snack paprika, en sandwich med smørost til frokost, og siden det er fredag, en boks med cola, og den siste posen med crunch chips. Så fredagslunchen blir fancy. Hallo, folkens. Jeg vet jeg ikke har vært veldig mye med i vloggene de siste dagene, men veldig mye av tiden min har gått bort til akkurat det her. Jeg har vært veldig lite våken de siste 2 dagene, og jeg ville bare si hei fordi at jeg ikke var med i går, og det føles veldig rart ut å være med, ikke være med, men jeg har ikke vært i form til det. Men vi hadde en bursdag i dag, så jeg tenkte jeg skulle få tatt med den, og så sier jeg ha deg i sammenslengen, men Monica har bursdag i morgen, så gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og så håper jeg at Guro underholder dere så lenge. Og jeg kommer tilbake så fort jeg føler meg bedre, men nå har jeg bare brukt tid på å bli bedre og prøve å slappe av og få den søvnen som jeg desperat trenger, og så tar jeg hostesaft og prøver å bli kvitt en hosta her som jeg har på følelsen at skal vrenge innvollene mine ut av munnen min hver gang jeg hoster. Og det er veldig vondt, så men jeg har fått hostesaft av legen, så forhåpentligvis så blir det bedre. Men vi ses så fort jeg blir bedre.
Også saksi. I dag har vært en skikkelig slakk dag, for å være helt ærlig. Men det er jo lov innimellom det også. Nå tenkte jeg at jeg skulle lage meg noe kveldsmat, og så skal jeg redigere vloggen og gå og legge meg. Jeg bare prøver å finne ut hva jeg skal lage til kveldsmat. What should you do? Endte opp med å lage pannekaker, så nå skal jeg steke, eller jeg har lagt pannekakerøret da. Så nå skal jeg steke de. Og så har jeg banan og syltetøy som vi kan ha til. Da er kveldsmaten klar. Så kan vi spise kveldsmat og kosevårs. Monika har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Vup, vup! Nå sitter jeg her og skal begynne å redigere vloggen, for nå klokka er blitt 10 på 11 faktisk. Jeg skal på jobb i morgen også, og så skal vi til Pia på kvelden og spise middag. Vi skal lage middag da, vi skal spise hos Pia. Unnskyld. Så yes. Håper dere har hatt en kjempefin dag i dag. Vi ses i morgen. Mwah.